Yes, yes, yes! Da er det ny julaften. Tida er kommet. Vi skal åpne siste luke i NVNytt sin julekalender. Men færre det. Ja, vi må jo trekke den fra i går. Vi spoler vi kan hette så der når det var en knekt rundt bordet og et grevinnen som jeg ikke sa navnet på. Hva om det var? Det var Mr. Winterbottom. Og det visste jeg, det visste jeg. Det var mange, det var godt over 100 stykker som var tippet rett. Og vinneren i dag, det ble nummer 50. Og nummer 50, det er en Odd Jarle Lindsetmo. Du vann. Og hva vann du? Ja, du vann. Du vann en billett til Guri-spillet neste sommer. Det kan du bare glede deg til. Guri-spillet, det må forresten alle se. De som ikke har skittet, de må se det. De som har skittet, se det flere ganger. Sånn er det bare. Det er Smøla Nærings- og Kultursenter som har sponset billetten til Guri-senter. Gratulerer, Odd Jarle. Vi har igjen en luke igjen, i dag på selveste julaften. Da har vi et kjempevanskelig spørsmål. Det de trenger, det er å gå inn og skrive god jul, så er de med i trekningen, ja, alle sammen. Og da vil jeg si god jul, og så ønsker jeg dere skikkelig god jul i morgen når vi trekker da. Klikk dere inn på nvnytt.no.